Mitt navn er Håkon Hevrøy. Jeg har jobba lenge med utviklingshemming. Jeg har òg jobba med barnevern. Jeg har jobba i barnehage og skole. Og anså at dette studiet ville være veldig relevant for meg når jeg søkte. Og da stemte jeg. Grunnen til at jeg valgte det, var at i mitt arbeid, enten det er inn barnevern eller med psykisk utviklingshemma, så har veldig mange utfordringer innen enten autismespekter eller ADHD. Det som jeg har lært nå i år, vil hjelpe meg i den arbeidssituasjonen jeg har hatt før, og kommer til å ha videre i mitt arbeid med barn og unge. Det er viktig at vi får noen gode verktøy som vi kan og lære disse barna, sånn at de kan mestre bedre hverdagen sin. En av grunnene til at jeg òg studerer nevroutviklingsforstyrrelser, er at jeg ønsker å komme på en måte så djupt ned i kjernen som mulig når det gjelder å forstå hvordan vår atferd blir til. Å forstå hvordan hjernen er bygd opp, hvilke mekanismer som gjør at vi velger atferdsuttrykkene som ikke alltid er hensiktsmessig, da, sett ifra en annen person, kanskje. En del situasjoner tror jeg oppstår fordi kanskje miljøet ikke er godt nok tilrettelagt for den personen det gjelder. For meg så virker dette som et veldig interessant studie, og tenkte jeg kunne søke, og var veldig interessert egentlig i en plass, og veldig glad for å få tilbud. Det fungerer veldig godt for meg å være student på et sånt samlingsbasert emne her i Trondheim. Å reise fra Bergen, som jeg har reist fra, har fungert kjempebra. Det er fint lagt opp, det er konsentrert, det er spredt, fint i kalenderen, sånn at det fungerer bra for meg å kombinere studiet med det som jeg ellers holder på med i livet mitt. Det som har vært mest interessant for meg med studiet, har vært å komme til Trondheim og få oppdatert forskning, gode forelesere, få sammenligne mine erfaringer med andre som tar dette studiet, sine erfaringer, knyttet opp mot lovverk, knyttet opp mot praksis. Det har vært veldig bra å få grunnleggende teori knyttet opp med de erfaringene som de har i sine praksiser her i Trondheim, de som foreleser, da. Fordelene med å ta det på deltid er jo at det er lettere å kombinere det med det livet en har utenom. Det er forpliktelser på jobb, det er forpliktelser i familie, hjem. For min del så har det vært helt essensielt at det har vært på deltid. Det har òg vært da mulig for meg å reise opp her og ta et studie som er på en annen plass enn der jeg sjøl bor. Tips til andre som vurderer samme utdanning vil være at dette studiet gir i hvert fall en grunnleggende god forståelse av hjernens mekanismer, hvordan en kan ta det med videre i neste trinn til å finne ut hvilke mekanismer som kanskje gjør seg gjeldende, hvordan en kan arbeide med å forbedre disse funksjonene, hvordan en kan møte utfordringene i hverdagen til de som en skal være gode hjelpere for.